Rett etter at vi har passert kommunegrensen mellom Kristiansand og Lindesnes, finner vi Knuden og den gamle Gjengesti bru, som står ferdig i 1922 og som er bevart i kjørbar tilstand. Det var en del av det nye veianlegget som gjorde det mulig å kjøre rundt Trysfjorden i stedet for å ta ferje over Trysfjorden ved Holmen. Her ser vi Inge Bråtlunds 1930 Ford A som kjører rundt i Knuden.